God morgen, vær hilset. Hvordan formen din? Ikke, du har ikke sagt god morgen enda? Nei, jeg sier det nå. Klokka har blitt ett, og jeg og Ole skal egentlig møtes i senter klokka 12, men jeg var så faen så dårlig, så Ole kom innom meg, og så på det sminket meg, og så... Nå sitter vi og venter på T-banen som kommer nå. Ja, og så begynner toget, men vi skal hoppe inn i, for jeg orker ikke gå helt. Nei. And this is the outfit. Samme short som I går, og denne toppen her. Den så søt. Nå har vi kommet oss til byen. Vi prøver å finne et sted hvor vi kan hoppe inn I toget, men det jo fett mye folk overalt. Og så ble vi litt usikre på hvor toget kom, men vi tror det kommer her. Jeg spør noen om det her det kommer. Ja, men det står mange her for en grunn. Vi kan se etter Krista, skal vi hoppe inn. Nå kommer toget! Det første gangen jeg går I paradetoget. Pride Parade Tag. The Pride Parade Tag. En gang må være den første veien. Men vi må finne riktig plass nå da. Ja. Der vi skal. Det ganske tynn vei, så vi ser Christer sikkert. Ja, vi ser Christer. Han som vi var med I går, vi skal møte han I toget nå. I toget, bare liksom planlagt et heftig møte I toget. Det dere som her? Hallo! Hei! Jeg synes jeg så noen kamera, skjønner du? Hei! Å, går bra. Ja, hva med dere? Det går bra. Vi gjør oss klare til å hoppe inn I toget. Og dere bare hoppe inn I 100 hendene. Ja, ja. Det jævlig klart. Da må man ikke gå hele strekningen, eller jeg gjerne. Ja, ja, men det kan vi gjøre. Man må stille seg på svære stopp. Ja, ja. Bare gå en siste lille. Vi kjenner en som skal gå da, eller flere egentlig. Ja, ja. Joakim. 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 Han søker lille. Er han her? Jeg har aldri møtt han I virkeligheten. Hun mammen la et bilde. Nei, vi tenkte vi skulle hoppe inn I Skeiv Ungdom. Ja, det der for meg. Ok. Bare ringe om. Det gjør vi, det skal vi gjøre. Hvorfor går det med sånn tynn på hodet? Det for å vise homofobisme, skulle jeg ikke si. Ser dem noe gjennom der da? Åh, late bloomer ladies. Sent, men åh, så godt. Åh, herregud. Nå går vi I toget. Har dere lykkeligere? Nei. Ja, ingenting? Nei, har dere? Vi tok en rom og cola. To rom og cola. Ok. Jeg tok to. Vi tar det I kveld. Og sa I sted at det har vært sykt godt med is, og så plutselig så kommer det en sånn romener eller noe. Og med en sånn pin-up-eske. What do you want, ice? Ja, Ole bare, ja. Ice cream is my life. Hvor vi, Ole? Vi på Sorgen I restaurant. Der feirer de, der motto deres feirer livet med glede, var det ikke det? For vi som feirer livet, og vi feirer livet. Ikke det sant? Og jeg har gått dritlenge og bare sagt at jeg vil bare på en restaurant der vi får cola. Så setter vi oss ned, vi får endelig bord, og så sier jeg, ja, jeg vil ha den største brusen dere har, cola. Går Pepsi? Jeg har hørt så masse jordler om det der. Jeg har sittet inn og da. Åh, så irriterende. Så jeg bare, nei! Ja, ja. Men så bestilte jeg solo da. Du sikker fordi denne restauranten ikke en del av Coca-Cola Company? Ringnes? Ja, Ringnes. Nå har vi akkurat
fortsatt ferdig å spise, og jeg og Ole, vi dro fra de andre nå, fordi vi må kjapt dra videre, fordi ølsalget stenger om 45 minutter. Ja, herregud. Og så ville jeg egentlig bare kjapt, superkjapt, innom H&M. Ja, det en Coop nede her, så når jeg rekker innom H&M. Oi! Hva var det? Det var bare noe båt. Bare noe, du sikker på det? Jeg kommer fra en fiskefamilie, Nelly. Jeg vet at det en båt. Du kommer fra en fiskefamilie, men hva slags, hva gjør båtlyden, eller hvorfor kommer den lyden? Fordi de driver og fikser sånn fisketank. Men jeg skal bare se kjapt om jeg finner en blomsterkrans, men jeg vet ikke om det her i denne etasjen, eller om jeg må opp. Tror du, Alexandra, at jeg bare leter etter blomsterkrans i evigheter og uten å finne noe? Hei, Pi, skal du gå igjen? Takk for besøket. Det nabokatten. Den kommer alltid på besøk til Ole. Hopper inn vinduet. Nå har jeg fått tigget til meg et knekkebrød av Ole her. Ah. Det var så vanskelig å tigge. Sånn har jeg fått nye pynt i hele. Ja. På vei til sentrum i dag tidlig så satt jeg og Ole på T-banen til sentrum fra meg. Og så satte ned en bestemor med to unger, to jenter, på kanskje sånn 10 og 7 år eller noe. Så synes det var så fint vi skulle feire Pride, og de hadde vært i Pride-parken og sånn. Ole blir jo så rørt når eldre mennesker støtter Pride. Ja, hun er det beste. For det finnes jo faktisk en del eldre mennesker som er veldig fordomsfulle mot sånt da. Så Ole blir så rørt da når han liksom møter noen eldre. Alle på gata og... Alle har Pride-farger på seg. Ja. Oi, skjult nummer ringer meg. Føk det. Jeg svarer ikke det uansett. Papiret er veldig godt. Vi har akkurat blitt traumatisert av en stor flyvende edderkopp, så Ole har spilt den ned, for den sto der oppe, så Ole tok dusjen og bare... Men skylte du den i do? Nei, jeg er veldig godt. Now is I and Ola on the trick to... Carl Johan. Best Western Hotel. The Best Western Hotel. We're gonna hook up with some guys and go in there. Nei, slutt å si at jeg skal hooke opp med folk. Du skal hooke opp. Supergøy. En ting som også blir veldig, veldig gøy er at det skal være med en, kanskje to av mine barndomsvenner. Så det gleder jeg meg veldig til. Gunn heter hun ene. Hun har vært med på kanalen for veldig, veldig lenge siden. Ikke den 17. mai her, men den 17. mai som var i fjor, tror jeg det var. Så jeg skal hilse, eller hun skal være med oss og drikke i dag, så det blir så koselig. Jeg sovna på sofaen i sted, for jeg var så trøtt. Og så ble jeg litt sånn småirritert, fordi Ole drev og vekte meg hele tiden med beina sine. Sånn. Så kastet han håndkle på meg og sånn. Og jeg holdt på å sovne den ene gangen, og så bare... Så bare sånn, fucking hell. Men jeg var sånn her trøtt på trikken i går også, men med en gang jeg får i meg litt alkohol og litt musikk, så blir det bra. Da gleder jeg meg til. Det er bra at det er pengt på alt. Var det ikke det jeg sa til deg? Det er sånn alkoholisme starter. Når du innrømmer deg at du trenger noe i kroppen for å bli litt mer... Hva er det så skjedd? Du er min venn! Jeg er så nødvendig nå! Hva er det så skjedd? Nå så er det bare tre stykker her. Og vi skal inn i Pride Park nå, klokka 11, og det er en time til det stenger, men jeg venter på Gunn, og Cecilie, og dama Cecilie, som jeg ikke husker navnet på. Men vi venter på de nå, og jeg prøver å ringe, men jeg får ikke tak i de, jeg blir stressa. Hvordan ser jeg på leppestift, dere? Nei, det har vært sånn, jeg er slett som faen, og jeg var full ned, og så det ser jeg ser ut som jeg har sugt en smurf eller noe. Men vi står i hvert fall og venter på de nå, her. Men det tar evigheter, for de kommer. Gunn, hvor er du? Det er siste kvelden. Vi skal ta helt... Nå har jeg møtt på to veninner. Cecilie. Og Gunn. Hun har ikke fjes i til. Men det er to veninner jeg har kjent veldig, veldig lenge. Se så søte de er! Åh. Etter mye frem og tilbake, nå er jeg endelig hjem. Men gjett hvor jeg stoppet først. McDonald's. Er jeg alene? Ja. Har jeg penger? Nei. Er jeg kald? Ja. Men er jeg sulten? Ja, og det overveier alt, så nå skal jeg spise McDonald's-burger. Jeg glemte helt å avslutte vloggen i går, for jeg var så trøtt og sliten. Jeg kom til McDonald's i går og fikk spist burger. Det var så sinnssykt digg.
mens jeg satt og så på Gli. Noe jeg gjør nå også, pluss at jeg skal spise egg. Fordi jeg spiser egg hver dag. Jeg vet ikke om det er bra, men jeg er glad i egg. I hvert fall, ok. Men jeg håper virkelig at dere likte å følge meg den weekenden her, holdt jeg på å si. Jeg har fått kost meg jævlig mye. Jeg har hatt det dritgøy. Og jeg skal absolutt gjøre dette her igjen neste år. Og så vil jeg bare si tusen takk til dere som kom bort i toget og sånn. Det var kjempekoselig. Så er det jo å snakke om hvordan jeg skal gjøre det fremover med videoer. Jeg er fremdeles litt usikker. Så please, bare la meg bare få bruke litt tid akkurat nå. For jeg kjente at den første videoen dere så nå, av den liksom vlogge-weekend-greia her nå, den var, det var litt sånn... Det var ikke kjedelig å redigere, men det var liksom ikke like gøy da. Så jeg vet ikke helt hva som skjer med meg nå. Om jeg bare trenger en liten pause fra YouTube. I don't know, men jeg kommer i hvert fall tilbake når jeg føler for det. Om det er om 2 dager, eller om det er om 4 dager, jeg vet ikke. Men følg meg gjerne på Snapchat og på Instagram, for der oppdaterer jeg dere mye om tankene mine og litt sånn. Og hva jeg gjør om dagen og sånn. Jeg har bare kjent at de 2 ukene her, så å si, så har jeg... Bare ville slappe av for meg selv. Og jeg setter pris på alle dere som sier at dere forstår, og at dere respekterer det, at jeg trenger litt tid og sånn. Kom tilbake når du vil, og la la la. Så det setter jeg veldig stor pris på, at det er veldig mange av dere som forstår da. Men det er fremdeles liksom... Jeg kan skrive en lang post om det på Instagram, så er det fremdeles noen som bare... Når kommer neste video da? Ja, jeg vet at jeg kan ikke unngå disse type mennesker, holdt jeg på å si, som ikke klarer å sette seg inn i den situasjonen her. Men bare hør det jeg sier nå da, til dere som lurer, at det kommer når det kommer. Det er ikke noe vits å spørre. Og det er ikke meningen å virke kvass og sånn. Men det er bare den måten jeg er på når jeg snakker. Jeg kan virke veldig sur, selv om jeg ikke er det. Så det er ikke meningen. Men bare sånn at dere vet det og er klar over det, så er det derfor jeg har vært litt borte da. Fordi at jeg trenger litt tid. Men i hvert fall, vi snakkes i neste video. Husk å følge meg på Insta og på Snapchat, så sier jeg fra når jeg begynner å filme. Jeg er halvveis i en video, jeg tror dere kommer til å like veldig godt, men det mangler å filme litt. Så jeg skal prøve å få gjort det, for det er veldig gøy faktisk. Så snakkes vi. Jeg er veldig, veldig glad i dere. Håper dere har kost dere så langt i sommerferien. Og så snakkes vi om ikke så lenge, jeg lover. Over og ut.